Hei, Benny! Hei! Det er en gøy dag i dag, Benny. Vi skal skate. Så i dag så skal vi på en Mandal Open konkurranse. Det eneste som står i veien nå er hvis jeg blir nervøs og skjelven og sånn. Så hvis jeg ikke blir det, så kommer jeg kanskje til å gjøre det bra. Du kan få en klem, Hans. Norges beste skater skal komme der. Jeg vil bare pakke sammen ting. Jeg har med ekstra kulag, og vi skal ta med to brett i tilfelle knekken hadde suget litt. Kuk. Så har jeg sett opp et ekstra skateboard, og det var det som jeg likte så godt. Han er oransje. Jeg er oransje! Han er oransje. Og jeg er klar for å skate. Skal vi gjøre en sånn en? Ja! Ja! Hei, Hans. Vi er her. Nei, vent, du må gjøre den greia. Åja. Ok, så nå er vi her, og så... Så vi må være mot her. Ja. På bearings på plass, jeg er veldig nervøs. Ok, så gjør vi noe greier ned trappa, så kjemper mot grusen. Dere prøver å invitere alle mine venner foran rådhuset. Der er de nå. Vi er klare. Har du startet film? Ja, ja, ja. Okay. Så nå fant jeg en god skater. Jeg så blod og hardt, du får ikke det over den. Ganske syke dritt. Jeg skal bli grust i skate. Ja, jeg Det skal jeg klare. Nå ønsker jeg kunne gjøre det så bra. S-K-A-T. Siste bokstaven. Ja, bra skate. God. Jeg fikk den på K. S. K. Hvorfor har du ikke klær på deg? Det er så varmt. Hvor er buksa di? Ok, men nå har vi finnet ut da, når det skal begynne. Hvor faen er det så varmt med nå? Meg! Så nå skal vi snart konkurrere, men... Hans! Sam ble ikke med. Står du bare her oppe, så skal du filme med når jeg konkurrerer. Ok, da ses vi da når jeg blir ropt opp. Hva? Det er veldig stresset. Jeg hadde... Nei, jeg kan ikke snakke heller. Ja, ses hvis noe skjer. Ok, så nå har det gått en stund og vi har fått inn resultater når jeg kom teknisk sett videre. Det var bare fem i juniorklassen som jeg var med i siden jeg... 17 er tydeligvis junior. Jeg tror det neste klippet dere vil se blir at jeg skater. Men det som er problemet nå er at jeg er jo sliten. Og jeg vet ikke hvor mye jeg orker. Kommer ikke til å gjøre det så veldig bra. Har vi jo fått det jeg mener er Norges fineste betongpark. Fordi en eller annen ting er å ha en idé, og ha en god idé, og kjenne på at du har en god idé. En helt annen ting er å få den ideen til å bli en virkelighet. Vet du hva dette betyr, Benny? Skjønner du hvor viktig det er? Vi skal begynne snart. Cue the music. Oi, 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 oi!
inn i landsliden election out. Og et ordentlig øverst på inn. Kommer inn mot kickpadden. Og da sola litt i landet, det judo air. Så går jeg nedover. 50-50 ned. Ja. Jeg henter noe inspirasjon fra alle verktene i Mandal i parken her. Det veldig kult. Oi, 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 lang manual! Oi, oi, oi! En nose pick on, det type et siste trikk, så ja, det går, gjør noe bra. Ja. Ja, ja, han står oppe der, og så får han vise view for over hele. Vi var veldig heldige som fikk plassen. Men jeg er litt fornøyd med den. De tre første var veldig dårlige, synes jeg. Ja, det var det. Forhold til disse. Men nå, nå nailer du det. Ja! Tredjeplass har du i boks. Ok, så vi så at noen hadde sett opp en livestream i skateparken, så vi kunne jo ikke motstå å pranke det litt grann. Kan du fortelle? Min favorittdel er den her regnbue-greia. Såpass! Hei, hei! Vil bli intervjuet? Har du smakt vann? Hæ? Har du smakt vann? Selvfølgelig har jeg smakt vann. Ok, da var det ikke mer. Ikke? Ok, da var det en skater fra Mandal, tror jeg. Takk for at du hadde så på munnen. Det er fra Inklubb siden du gjorde så bra. Ja, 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 ja. Det sier jeg ikke nei til. Takk. Jeg har lyst til å spise isen, jeg har lyst til å filme. Skal vi se om han er noe stort nå her nå? Og... Oi, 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 fun fact er vi nå over en skate. Oi, oi, oi. Og der sier jeg! Arabisk land. Man, siste triks. Kan vi se her samme som vi sa? En frontside kisvekst i høyreboksen. Veldig bra. Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Hva kan se her? Hva kan se her? Nå skjedde du noe her! Da er femteplassen gjenget til Marlene Svanåsen. Det er 400 kroner. Så er det fjerdeplassen, Truls Main. 600 kroner. Tredjeplassen, det er byggmester William Svensen. Det er ikke mer. Yeah, yeah, yeah. Så er vi over på andreplassen. Den gjenger til lokal pokal Hans Otto Lolås. Yeah. Det er jo 1500 kroner. Og så førsteplassen fra Larvik, Christian Major. Yeah. Her er juniorene, så hvis noen skal ta et bilde nå, så er det tida for det nå. Og så kan du gå ned her og følge ut et skjema for å få pengene hvis du ikke vil ha dem. Hvis ikke kan jeg ta dem. Så er det over på et par awards fra konkurransen. Det er størrelsen min også. Hans! Ja. Og så er det beste old school fingerflip, Hans Otto Lolås. Ja! Det er altså alle trick awards da. Alle dybbelønner med 500 kroner hver. Yes! Så er det over på... Filmer du med henne? Jeg tror du kan... Jeg har skrevet en film, hvis det er problemer med... Nei!
Så nå er konkurransen ferdig. Det er noen dager siden nå da, fordi jeg hadde lyst til å vente litt så jeg var ferdig med å redigere videoen, sånn at jeg kunne lett gå gjennom hva som har skjedd. Men før vi gjør det, så må vi jo selvfølgelig gå kjapt gjennom premien igjen. Vi har jo selvfølgelig skateboardet, som jeg skal la være her som trofé. Så vil jeg jo gå gjennom klærne. Jeg filmet en litt bedre klesmontage i stad, så jeg skal bare... Ok, Henny, så det første vi har her er en t-skjorte. Grå, ikke helt min farge, ikke den lysegråen her. Så har han en ganske kul venstre puff-mønster, og et stor rygg-puff-mønster. Ok, her har vi han. Det er en langarmet genser, svart. Kommer ikke til å gå ut i denne sola med denne genseren, det kan jeg bare si det. Han har rosa skrift, eller laksefarget skrift, hvis du vil ha litt av mandelen din her. Han har bare en liten S på den venstre puppen, ikke noe bak. Men han har mønster på ærmene, som er ganske kul. Så var det jo også selvfølgelig pengepotten, som var veldig kul. Andreplassen ble 1500. Siden jeg vant en annen liten konkurranseting, som var beste oldschool-triks, så ble det 2000 kroner, så jeg fikk faktisk litt penger ut av det, som jeg ikke forventet i det hele tatt. Jeg tror det var sånn 7 skatere, og 5 av de kom videre etter semifinalen til finalen. Jeg synes jeg gjorde det ok, men som kom finalen, hvor jeg følte jeg gjorde enda bedre, og det var det som sikret meg andreplassen helt klart, og fingerflippen som ga meg den ekstra pengepotten. Første konkurransen jeg er med, gjør jeg det så bra på andreplass. Så da er det bare å satse neste år for gull. Så da ses vi. Skaboy! Og som alltid, takk for at dere så på. Da ses vi neste fredag til en ny spennende Sport for Norge video. Åh! Oh. Ja.